Klatret Preikestolen om natten, så noe jeg ikke kan forklare. Klokken 2:47 om morgenen den 23. juni 2024, på toppen av Preikestolen med 600 meter loddrett fall til Lysefjorden nedenfor, så jeg 13 skikkelser i en perfekt sirkel ved kanten av det flate berget som sang på et språk som ikke var norsk, samisk, engelsk eller noe annet jeg noensinne hadde hørt i mitt liv som fjellguide. De var kledd i identiske hvite kapper som lyste med svak, unaturlig glød i midnattssolen som aldri helt forsvinner i juni så langt nord, og da en av dem sakte snudde hodet helt rundt 180 grader uten å bevege kroppen og så direkte på gjemmestedet mitt bak en stor stein, frøs blod midt fordi ansiktet var helt uten menneskelige trekk, glatt og blankt som polert stein uten øyne. Nese eller munn selv om sangen fortsatt strømmet fra den retningen. Mitt navn er Vigleik, jeg er 29 år gammel, jobber som profesjonell fjellguide i Rogaland fylke. Og dette er den fullstendig sanne og uforfalsket historien om natten jeg bestemte meg for å gjøre ulovlig nattbestigning av Norges mest kjente og besøkte turistattraksjon, oppdaget noe som fortsatt holder meg våken om natten 6 måneder senere og som har endret min forståelse av hva som eksisterer i de gamle fjellene våre. Jeg må begynne med å forklare litt om meg selv for at dere skal forstå konteksten. Jeg vokste opp i Jørpeland, den lille landsbyen rett ved foten av Preikestolen, har sett massive berget ut av vinduet mitt hver dag siden jeg var barn. Far min var også fjellguide. Tok meg med på min første tur til toppen da jeg var bare 6 år gammel. Jeg har klatret den stien bokstavelig talt hundrevis av ganger, i alle værforhold, alle årstider bortsett fra dypeste vinter når den er offisielt stengt. Jeg kjenner hver stein, hver sving, hvert farlig punkt hvor turister ofte sklir eller snubler. Det er jobben min å holde folk trygge, og dele historien om fjellet, og vise dem utsikten over Lysefjorden som har blitt et av de mest ikoniske bildene av Norge. Men til tross for all min erfaring, hadde jeg aldri vært der oppe helt alene om natten. Det er teknisk sett forbudt å klatre etter solnedgang av sikkerhetsgrunner, selv om det aldri egentlig blir mørkt i juni og juli takket være midnattssolen. Men reglene eksisterer, og jeg har alltid respektert dem, til den natten i juni da alt endret seg. Kvelden startet normalt nok. Det var fredag, og jeg hadde vært ute med venner på en populær pub i Stavanger sentrum, rundt 40 minutter kjøretur fra Jørpeland. Vi hadde drukket noen øl, snakket om vanlige ting, ingenting ekstraordinært. Rundt midnatt bestemte jeg meg for å kjøre hjem, fullstendig edru på det tidspunktet siden jeg hadde sluttet å drikke flere timer tidligere nettopp for å kunne kjøre trygt. Mens jeg kjørte sørover på E39 mot Jørpeland, med Lysefjorden glitrende i midnattssolen til høyre for meg, følte jeg denne plutselige, nesten ukontrollerbare trang til å besøke Preikestolen. Ikke på dagtid med turister, men nå, i den magiske tiden mellom natt og dag som bare eksisterer i norsk sommer. Tanken grep tak i meg så sterkt at da jeg nådde avkjørselen til Preikestolen parkering, svingte jeg nesten instinktivt inn. Parkeringsplassen var helt tom, noe som skulle ha vært første advarsel. Det er aldri helt tomt der på sommeren, vanligvis er det noen campingbiler eller late turister som starter tidlig. Men den natten, ingenting. Bare min ensomme bil under den evige solnedgangen som aldri fullfører seg. Jeg satt i bilen noen minutter og vurderte. Del av meg visste at dette var dumt, at jeg brøt regler, at hvis noe gikk galt var jeg helt alene der ute. Men den større delen, den eventyrlystne delen som hadde gjort meg til fjellguide i utgangspunktet, ville oppleve Preikestolen på en måte få mennesker hadde gjort. Jeg tok ryggsekken min fra baksetet, sjekket at jeg hadde vann, noen snacks, førstehjelp, hodelykt selv om jeg knapt ville trenge den. Låste bilen og begynte å gå. Stien starter relativt lett, bred og godt merket, men blir gradvis brattere og mer utfordrende. I midnattssolen så alt merkelig ut, kjent men fremmed samtidig. Skygger falt i feil vinkler, farger var dempet til gull og grått. Bjørkeskogen som omgir den første delen av stien var unaturlig stille. Ingen fugler sang, ingen insekter surret, bare lyden av mine egne skritt mot stein og jord. Normalt når jeg guider turister tar turen mellom 2 og 3 timer avhengig av deres kondisjon. Alene, uten å måtte stoppe og vente, uten å måtte forklare ting eller ta bilder, flyttet jeg meg raskt. Klatret over de store steintrinnene som naturen og parkforvaltningen har laget, krysset de trestikkene over våte områder, passerte vannfylte sprekker i berget som reflekterte himmelen over. Etter omtrent en time nådde jeg den bratteste delen, hvor stien blir nesten loddrett på noen steder og du må bruke hendene til å klatre over store steiner. Det var her, i den fysiske anstrengelsen av å klatre, at jeg først hørte det. Svak, nesten på grensen av hørsel. En lyd som kunne være vind, men som hadde en rytme vinden ikke har. Sang, kanskje, eller noe lignende sang. Jeg stoppet og lyttet nøye, prøvde å identifisere retning og kilde,
men den forsvant like raskt som den kom. Fortsatte å klatre, forteller meg selv at det var bare vind over fjellet, bare fantasien min som ble overaktiv i den merkelige tiden og det ensomme miljøet. Men følelsen av noe galt, noe som ikke stemte, vokste med hvert skritt oppover. Da jeg nådde den øvre delen av stien hvor terrenget flater ut før den endelige stigningen til selve plateuet, hørte jeg det igjen. Denne gangen klart, otvetydig. Sang. Lav, dyp, monoton sang med mange stemmer i umulig perfekt harmoni. Språket var ingenting jeg kjente, og jeg har hørt mange språk i min karriere som guide, alt fra mandarinkinesisk til afrikanske dialekter. Dette var noe annet, fylt med lyder som streket i ørene mine, gutturalt og fremmed. Hjertet mitt begynte å banke raskere. Del av meg ville snu, løpe tilbake ned stien til tryggheten av bilen min. Men nysgjerrigheten, den samme dumme nysgjerrigheten som får folk til å gå inn i hjemsøkte hus i skrekkfilmer, drev meg videre. Jeg slukket hodelykten min selv om jeg knapt hadde brukt den, og beveget meg forsiktig oppover mot lyden. De siste meterne før selve plateuet er dekket med store steiner som gir naturlig dekning. Jeg brukte dem for å nærme meg uten å bli sett, selv om jeg ikke helt forsto hvorfor jeg følte behovet for å skjule meg. Da jeg kikket rundt siste store steinen og så det flate berget som strekker seg ut mot det massive stupet, stoppet pusten min. 13 figurer sto i perfekt sirkel nær kanten hvor på dagtid tusenvis av turister står og tar selfies mot den spektakulære utsikten over Lysefjorden. Avstanden mellom hver figur var nøyaktig lik, sirkelen geometrisk perfekt på en måte som er umulig å oppnå ved tilfeldighet. De var alle kledd i identiske lange hvite kapper eller kanskje drakter, vanskelig å si nøyaktig fra min posisjon 50 meter unna. Stoffet så ut til å lyse svakt med eget lys, ikke refleksjon av midnattssolen, men noe indre. Det som gjorde dette fra rart til skremmende var deres absolutte stillhet. Bortsett fra munner som beveget seg i perfekt synkronitet med sangen, var hver fiber av kroppene deres helt stille. Ikke en håndbevegelse, ikke en skifte i vekt, ikke en ristelse som alle levende ting har. De kunne vært statuer bortsett fra sangen som fortsatte, monoton og hypnotisk. Jeg sank ned bak steinen, presset ryggen min mot den kjølige overflaten, prøvde å kontrollere pusten, min hjerte slo så hardt at jeg var sikker på de måtte høre det. Hva gjorde jeg nå? Hvem var disse menneskene? Hva gjorde de her oppe midt på natten? Den rasjonelle delen av hjernen min prøvde å komme med forklaringer. Kanskje en religiøs gruppe som utførte solvervritual, det var tross alt rundt midtsommer. Kanskje en kunstinstallasjon, noen som filmet hemmelig prosjekt for dokumentar. Kanskje performance art. Men ingen av forklaringene føltes riktige. Det var noe fundamentalt galt med hele scenen, noe som gjorde reptilhjernen min skrike i fare. Jeg kikket igjen, mer forsiktig denne gangen. Sangen fortsatte uavbrutt, ordene hvis de var ord umulige å skille fra hverandre. Og da skjedde det som forvandlet dette fra merkelig til mareritt. Uten å bryte sangen, uten å bevege noen annen del av kroppen, snudde den nærmeste figuren hodet helt rundt. 180 grader som ingen menneskelig nakke kan gjøre uten å brekke. Bevegelsen var glidende, jevn, mekanisk. Og den så direkte på meg. I midnattssolen kunne jeg se ansiktet klart til tross for avstand. Det var ikke et ansikt. Det var en blank, glatt overflate uten noen som helst trekk. Ingen øyne å se med, ingen nese, ingen munn selv om sangen fortsatt kom fra den retningen. Bare blank, hvit overflate som speiler svake glimt av lys som polert marmor. Iskald terror grep meg. Dette var ikke mennesker. Hva det var, jeg hadde ingen idé, men hver instinkt i kroppen min skrek at jeg var i alvorlig fare. Som om den første hadde gitt et signal, begynte de andre figurene å snu hodene også. En etter en, i sekvens rundt sirkelen, snudde alle hodet det umulige 180 grader og rettet de ansiktsløse ansiktene mot mitt skjulested. Sangen endret seg, ble dypere, mer presserende, fylte luften med vibrasjon jeg kunne føle i brystet mitt som fysisk trikk. Panikken brøt gjennom frysningen. Jeg snudde og løpte. Rasjonalitet forsvant, erstattet av ren overlevelsesinstinkt. Snublet over steiner, skrapte henne mot berg da jeg falt og reiste meg igjen. Beina beveget seg av seg selv nedover stien jeg kjente så godt. Bak meg fortsatte sangen, men nå fulgte den meg. Ikke gjennom skritt eller lyder av forfølgelse, men gjennom luften selv, som om lyden var levende ting som klatret inn i ørene mine og ville sette seg i hodet. Jeg løp fortere enn jeg noensinne hadde løpt på den stien,
hoppe over steiner jeg normalt ville klatret forsiktig over, krysse våte områder uten å bry meg om å gli. Visste ikke om de forfulgte meg fysisk. Våget ikke å se tilbake. Bare løp med blind terror drivende bein som brant av anstrengelse. Normalt tar nedturen en time, kanskje litt mindre. Jeg gjorde den på 30 minutter, halvparten av tiden stupende nedover som en mann besatt. Da jeg nådde parkeringsplassen kastet jeg meg inn i bilen, låste dørene med skjelvende hender, hørte på låselydene som klikker på plass som den mest beroligende lyden i verden. Satt der og prøvde å puste, hjertet bankende så voldsomt at jeg trodde det skulle briste. Det tok 10 minutter før jeg klarte å roe meg nok til å starte bilen. Hele tiden stirret jeg opp mot stien og forventet å se hvite skikkelser dukke opp i tretoppene. Ingenting kom, men følelsen av å være observert, av øyne uten øyne som så på meg, forsvant ikke. Kjørte tilbake til leiligheten min i Jørpeland over fartsgrensen, ikke brydde meg om mulige bøter. Trengte bare å være inne, bak låste dører, i normalt menneskelig miljø med elektrisk lys og kjente lyder. Parkerte, løp opp trappene, låste døren bak meg og sjekket alle vinduer og dører 2 ganger. Klarte ikke å sove den natten. Satt på sofaen med alle lysene på, TV spillende på lavt volum bare for å ha normalt menneskelig lyd. Hver gang jeg lukket øynene så jeg de ansiktsløse hodene snu mot meg, hørte den umulige sangen. Da dagre kom, ekte dagre med sol som faktisk hadde beveget seg i forhold til horisonten, begynte det rasjonelle sinnet å komme tilbake. Jeg prøvde å forklare hva jeg hadde sett. Kanskje hadde jeg vært mer påvirket av alkohol enn jeg trodde. Kanskje midnattssolen og utmattelsen hadde skapt hallusinasjoner. Kanskje hadde jeg sett en legitim gruppe og frykt forvandlet dem til noe unaturlig i hodet mitt. Men jeg visste sannheten. Jeg visste hva jeg hadde sett. Og ingen rasjonalisering kunne forklare bort den rennende terroren som fortsatt satt i beinmargen min. I dagene som fulgte googlet jeg desperat. Søkte etter historier om Preikestolen, om merkelige hendelser, om folklore fra Lysefjorden-området. Fant noen gamle historier om at stedet var hellig for samene før kristendommen kom. Om ritualer som ble utført på solverv på høye steder. Om gammel nordisk tro på at visse steder i naturen var tunne mellom verdener, hvor andre ting kunne slippe gjennom eller ses av de uheldige nok til å være der på feil tid. Fant også moderne rapporter om merkelige lyder hørt av nattlige turgåere, om følelser av å bli observert, om en generell ubehag som noen folk rapporterer når de er alene der oppe. Ingenting om ansiktsløse skikkelser, men nok til å bekrefte at jeg ikke var den eneste som hadde opplevd noe unormalt. 2 uker senere våget jeg å snakke med bestemoren min. Hun er fra gammel Jørpeland-slekt, familien hennes har bodd i skyggen av Preikestolen i generasjoner. Jeg beskrev forsiktig hva jeg hadde sett, forberedt på latter eller bekymring for min mentale helse. I stedet ble ansiktet hennes alvorlig. Hun ba meg sitte, lage te, og fortalte historier jeg aldri hadde hørt før. Hennes bestefar, min tippoldefar, hadde snakket om de hvite folkene som kunne sees på hellige kvelder på høye steder. Ikke mennesker, men ikke ånd heller, noe imellom. Underverdener kalte han dem, vesener som eksisterte i rom ved siden av vårt, som vanligvis var usynlige, men som kunne sees når sløret var tynt. Han hadde advart henne om å aldri forstyrre dem hvis hun noen gang så dem. Om å aldri la dem vite at hun hadde sett. Om å aldri snakke om dem der de kunne høre. Fordi oppmerksomhet fra underverdenene var siste ting noe menneske ville ha. De kunne følge deg hjem, hjemsøke drømmene dine, i verste fall ta deg med til deres sted hvorfra ingen noen gang kom tilbake. Når hun fortalte dette kjente jeg kulden kryppe nedover ryggen. Fordi siden den natten hadde drømmene mine vært fulle av hvite skikkelser. Våknet nesten hver natt med følelsen av at noe sto rundt sengen min og så ned på meg med ansikter uten ansikt. Det er nå 6 måneder siden den natten. Jeg guider fortsatt turister opp Preikestolen nesten daglig på sommeren. Smiler, tar bilder, forteller historier om geologi og natur. Men jeg ser aldri på kanten på samme måte. Noen ganger, i hjørnet av øyet, tror jeg ser skygger som ikke burde være der. Former som ikke stemmer overens med turistene og berget. Har vurdert å slutte, finne annen jobb, kanskje flytte fra Rogaland helt. Men del av meg føler at det ikke ville hjelpe. At hvis underverdenene har merket meg, vil avstanden ikke gjøre noen forskjell. Holder meg til dagtidsturer, unnviker området når mørket faller eller midnattssolen skaper den merkelige evigheten av skumring. Sover fortsatt dårlig. Har utviklet vane med å sjekke at alle vinduer og dører er låst flere ganger før jeg legger meg.
Sover med nattelys, noe jeg ikke har gjort siden jeg var barn. Noen netter våkner jeg med sangen ekko i hodet, de ordløse syllablene som ikke hører hjemme i menneskelig tunge. Har fortalt denne historien til noen få nære venner. De fleste tror jeg opplevde hallusinasjon eller at jeg oppfinner for oppmerksomhet. Noen få, de som selv har bodd lenge i de norske fjellene, nikker sakte og deler ikke sine egne historier, men erkjenner med øynene at de har sett ting også. Norge er gammelt land. Fjellene våre, fjordene våre, de dype skogene, de har vært her lenge før mennesker kom og vil være her lenge etter vi er borte. Og kanskje deler vi dette stedet med andre ting, ting som lever i margen av vår virkelighet, som kan sees når forhold er riktige og uheldige mennesker er på feil sted til feil tid. Jeg vet nå at det finnes ting i fjellene våre som vitenskapen min som guide ikke kan forklare. At gamle folkeeventyr og advarsler fra bestefedre ikke alltid er bare historier. At noen kvelder, på visse steder, kan det tunne sløre mellom verdener og det som sees kan aldri unnsees. Hvis du noen gang besøker Preikestolen, gå på dagtid. Gå med andre mennesker. Følg de merkede stiene og respekter stengetidene. Og hvis du noen gang, mot all fornuft, finner deg selv der oppe alene når midnattssolen skaper den evige skumringen, og du hører sang som ikke høres menneskelig ut, løp. Ikke se tilbake, ikke prøv å forstå, bare løp så fort bena dine kan bære deg. Noen ting i norsk natur er bedre overlatt uforstyrret. Noen mysterier er bedre uløste. Og noen syn kan aldri glemmes uansett hvor hardt du prøver. Hvis denne historien fascinerte eller skremte deg, hvis du har dine egne uforklarlige opplevelser i norsk natur eller andre steder, abonner på kanalen for flere sanne historier om det overnaturlige og uforklarlige. Klikk på kortene over for mer om norsk folklore, underverdener og mysterier som fortsatt hjemsøker de som var vitne til dem. Takk for at du lyttet til min historie som fortsatt holder meg våken 6 måneder senere og som jeg vil bære med meg resten av livet.